Aksel Hennie blir den nye Per Gynt på Gålå, og hans mål å lage et spel for alle. Men hvordan skal han få Abdi på 15 år til å bry seg om Per Gynt, spurte vår reporter. Per Gynt en skrytepave, en jugefant og en høyst menneskelig person som fortjener å bli lyttet til. Det tradisjonsrike Per Gynt-spillet har blitt framført ved Gålåvatnet siden 1989 og tiltrekker seg publikum fra hele landet. Men nå vil han gjøre Ibsen-drama forståelig for et større publikum. Teater ikke for en elite. Teater ikke for folk som kan Per Gynt eller kan Shakespeare. Hvem som helst. Hvis ikke hvem som helst kan se et teaterstykke, så funker ikke det teaterstykket. Han har vært aktuell med roller i utlandet, men det måtte en pandemi til for å få han til hjemlige trakter. Jeg gleder meg enormt til å kunne stå på mitt eget språk og formidle en av de største historiene som skrevet i Norge. Virkelig, altså. I hagen til kunstnerisk leder Ellen Horn. Det hun som har brakt sammen de tidligere samarbeidspartnerne og kompisene. Ja, det kjempeskummelt, og det vanskelig. Og da tenker man hvem som spiller Per, og så blir det Aksel, og da sier man ja. De enige om at de skal nå et større publikum. Men hvordan? Du har ikke noen konkrete planer om hvordan dere skal gjøre dette? Jo, absolutt, men jeg sier ikke. Helt konkret, hvordan skal du gjøre Per tilgjengelig for Abdi på 15 som fra Oppsal da? Hvis Abdi på 15 fra Oppsal noen gang har følt på å være alene, hvis Abdi fra Oppsal noen gang har følt på at han må skryte eller juge for å være en del av gjengen, så skal jeg lage en Per Gynt som han. Men han klar over at språket til Henrik Ibsen fra 1867 kan være en utfordring. Det et krav til meg om at jeg skal gjøre det forståelig. Og hvis det et ord som må byttes ut, kjære Henrik Ibsen, jeg kommer til å gjøre det.